En riktig god morgen og velkommen tilbake til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen tirsdag den 15. oktober. Mitt navn Benedikte Storm Bamvik, her sammen med aksjekommentator Karl Johan Molnes direkte fra Smestadammen i Oslo. Senere i sendingen får vi også besøk av Martin Mølsæter, forvalter i First Global Focus, der vi skal ta en gjennomgang av porteføljen som er opp over 29% så langt i år. Men først en liten oppsummering av nyhetsbildet siden i går. Det var ikke store bevegelser på hovedindeksen på Oslo Børs mandag som endte opp marginale 0,06%. Kongsberg-gruppen var derimot opp 4% etter de meldte om en kontrakt med nederlandske myndigheter som kjøpte luftvernsystemer for rundt 11 milliarder kroner. Ellers steg Link Mobility 3,4% etter at Pareto Securities løftet kursmålet til 30 kroner og gjentok kjøpsanbefalingen, mens TGS falt 3,7% etter at Danske Bank nedgraderte aksjen til selv og mer enn halverte kursmålet til 70 kroner. Når det gjelder dagens handel, venter Nordnet-analytiker Roger Berntsen at hovedindeksen vil starte handelsdagen ned 0,3%. Det var en positiv stemning på Wall Street i går kveld ved inntoget av resultatsesongen, der både Dow Jones og S&P 500 steg til nye sluttrekorder. Samtidig steg Nvidia til 2,43%, som er nok en rekord som ble satt i går. Ellers steg Goldman Sachs i forkant av dagens kvartalsfremleggelse. Videre kan man også da vente kvartalstall fra Morgan Stanley og United Airlines onsdag, mens Walgreens Boots Alliance, Netflix og Procter & Gamble kommer med sine rapporter torsdag. Det er blandet hos de største børsene i Asia og Stillehavsområdet tirsdag morgen, der Nikkei i Japan stiger 1,34% i løpet av morgentimene, mens den volatile stemningen i Kina fortsetter og Shanghai Composite faller 0,5%. Hang Seng i Hongkong er samtidig ned 1,34%. Når det gjelder oljeprisen, så har den falt tilbake med omtrent 0,8% siden midnatt, og et fat nordsjøolje handles nå for rundt $74.34. Dette kommer etter en nedgang på 4,58% i går, etter at OPEC for tredje månedsrapport på rad nedjusterte prognosene for verdens oljeetterspørsel. I andre nyheter har Oslo Børs vedtatt å stryke aksjene i Nox Energy Solutions fra notering på Euronext Growth. Det kom frem i en melding mandag kveld, der det står at selskapet ikke tilfredsstiller vilkårene og reglene for fortsatt notering på handelsplassen. Ellers la oppdretteren Movi frem tall på slaktevolum tirsdag morgen, der de kan vise til et rekordhøyt slaktevolum på 161 000 tonn i tredje kvartal. Selskapet guidet i forkant av kvartalet selv et slaktevolum på 159 500 tonn i kvartalet. Operasjonelt driftsresultat endte også ifølge meldingen på ca. 173 millioner euro. Vi er straks tilbake med Martin Mølsæter etter dette. Denne sendingen er sponset av Eggs Ledger, fremtidens økonomisystem. Å styre en virksomhet kan være utfordrende. Du må ofte ta valg samtidig som forutsetninger og omgivelser er i stadig endring. Derfor er det viktig at disse valgene blir tatt med best mulig innsikt. Økonomisystemet Xledger sørger for at du alltid har kontroll og oversikt. Allerede da vi bygget Xledger Sheen for over 20 år siden, satte vi ett mål som fortsatt gjelder i dag. Å frigi tid for økonomiavdelingen gjennom automatisering av manuelt og tidkrevende arbeid. Derfor vet vi alt om mulighetene som åpner seg med kunstig intelligens. For oss handler det om det trygge samspillet mellom menneske og maskin. Og siden vårt økonomisystem alltid har vært i Sheen, vil du hele tiden få tilgang til små og store forbedringer. Det betyr at du får et system som alltid er oppdatert, og som sørger for at virksomheten din står bedre rustet for hva enn fremtiden måtte bringe. Og derfor er Xledger fremtidens økonomisystem trygt levert i dag. Da er det bare å ta godt imot Martin Mølsæter, forvalter i First Global Focus. Velkommen til oss. Takk for det. Vi må jo skryte litt av det. Fondet er opp 29,17% så langt i år. Vi fikk jo god drahjelp i september, men før vi går akkurat inn på hva som skjedde der, så må vi jo lese litt grann i månedsporteføljen deres. Der snakker dere litt grann om at dere har en verdibasert forvaltningsstrategi. Hva legger du i det? Altså da, det er jo nesten ingen fond som har det lenger. For ca. 20 år siden så var det nesten 30% av alle globale fond var jo verdibaserte. Nå er det bare kanskje 2-3% som er det.
Og fokuset er jo da å finne selskaper som er billige, også, men du må være litt forsiktig, sånn det kan være, det er billige av en grunn, og en del av de går jo konkurs, så du må jo finne de som vil klare seg. Og en del av de vil da etter hvert gjøre det bedre til slutt. De vil skjerpe seg, rett og slett. Man sparker ledelsen, eller de blir kjøpt opp, for eksempel. Så det som er, tesen. Men det er en veldig upopulær strategi. Ikke vært en bra strategi å ha de siste 10-15 årene, egentlig. Hva er det som er noen av utfordringene? Nei, utfordringen er at med renter som faller, sånn som det har vært, så har det vært mer sånn trend-following-strategier og satse på kvalitetsaksjer. Sånn. Det er det som har vært den riktige strategien å ha i den perioden. Så jeg har hatt motvind hele veien. Men heldigvis så har det gått bra likevel. Da. Så det har jo vært veldig aktiv og handlet. Så de siste 5 år så har jeg fått opp 220%, verdensindeksen opp 110. Så da, men det svinger jo mer, men da svinger det jo mest opp. Da. Så hvis fondet er opp 2-3% og verdensindeksen er ned 1%, så greier jo kundene å leve med de svingningene, så lenge det er positive svingninger. Men hvor mye er det dere kjøper og selger for i løpet av i måneden i gjennomsnitt? Da? Jeg snurrer porteføljen din kanskje 4 ganger i løpet av året. Ja. Så ganske veldig aktiv. Og det er jo fordi at når du driver med verdiaksjer, så kan du det er lettere å forholde seg til hva som er riktig verdi på disse aksjene. For eksempel hvis et tørrbulkselskap er priset langt under bruktverdien av skipene, så skjønner du at det er billig, ikke sant? Men det er ikke så lett på teknologiaksjer, hvor mesteparten av verdien ligger kanskje 10-15 år fram i tid, og bestemmer seg om det er billig, om det er EV sales 10, faller til EV sales multiple på 5 gangen, er det billig da? Vanskelig å si. Det er lettere å forholde seg til liksom harde liksom, verdier da, som du har på. Og det gjør at da kan jeg være mye mer aktiv. Jeg kan tørre å stå imot liksom, når det faller. Og jeg merker at de siste årene så har det blitt mer og mer vanlig med sånne trend-following-strategier, og da blir jo aksjene kjørt ned mye mer enn det de ville gjort før. Før ville jo andre verdiforvaltere vært med og tatt imot før de ble all for billige, men der er det ikke nå. Så derfor så sitter jeg og kjøper aksjene, det er billig, så blir det bare enda billigere og enda billigere og enda billigere, men til slutt så kommer det gjerne en eller annen event, og så justerer det seg. Er det etter typ pandemien? Nei, det har skjedd gradvis over de siste årene. Så for eksempel, som vi skal komme inn på, sånn som i Kina, så er det bare, mange har bare sagt det er uinvestert par, ikke sant? Uansett hvor billig det er. Og det sa man ikke for en sånn 10-15 år siden. Det var alltid noen som var der og plukket opp aksjer, hvis det ble billig nok. Så nå får du heller sånne ketchup-effekter. Så alle skal liksom vente til det snur, og det begynner å se lys igjen av tunnelen. Men da er det så trangt i døra at da spretter jo disse aksjene opp noe voldsomt. Så det er en strategi som i teorien fungerer bra, i praksis ikke så bra. Så det er mange som prøver å buy the dip? Ja, etter dippen, liksom, når det begynner å se bra ut, så skal de henge seg på. Men alle skal jo gjøre det, og da går aksjene så mye at de orker ikke, og så greier de ikke å henge med toget på vei oppover igjen. Så. Apropos Kina, som du var inne på, her fikk jeg inntrykk av at dere var litt grann i forkant før kinesiske myndigheter begynte å komme med disse finanspolitiske pakkene. Ja. Hvordan var det dere så dette, og hvilke signaler så dere som gjorde at dere begynte å vekte opp? Ja, når vi begynte å kjøpe Kina, var det samme med Ole André da, i Global Impact Fondet. Han har vært veldig på Japan, men også Kina, så vi så at disse kinesiske aksjene var jo ekstremt billige. Vi visste jo ikke når det skulle komme noen sånne store pakker, men vi visste at på et eller annet sted så går det en grense hvor myndighetene ikke tåler at økonomien går mer dårlig. Og vi visste ikke akkurat når det var, men når du får kjøpt aksjene så billig som det vi fikk gjort da, så var det ikke vel, oddsen var så god at da var jeg villig til å bare sitte med disse aksjene. Og sånn som den største aksjen jeg har da, Ping An, den betaler jo 8% utbytt i år. Og, ja, så det er ikke det verste selskapet å sitte med, liksom. Så, men jeg kunne ikke vite når det skulle skje. Men jeg fikk en anelse da, når sentralbanksjefen plutselig skulle ha med seg børsdirektøren og flere på en sånn konferanse. Det fikk vi vite dagen før. Da økte ganske mye eksponeringen altså, på Kina. Så jeg skjønte at her var det noe i gjære. Det fikk du jo litt igjen på, da. Ja, det gjorde vi. Vi kjøpte blant annet China Life, som steg jo 90% på 3-4 uker. Så.
Ja, blant de kinesiske aksjene på topp i hvert fall. Jeg har ikke så godt innsyn i det som ligger i, nederst i porteføljen deres, men det er Ping An Insurance, og så JD.com, ja. Og China Life Insurance. Ja, og så har vi Daco har vi også. Ja, en av verdens største polysiliciumsprodusenter. Mm. Som er jo helt latterlig billig, ikke sant? Den er jo priset som cashbeholdningen, er en av verdens største, og har lavet på kostnadskurven. Så er det jo sånn pusset at jeg kjøpte i USA, der er det jo hele børsverdien $1.3 milliarder. De har $1.7 milliarder i cash. Og datterselskapet som de eier 72% av er notert i Kina. Det er notert i $8 milliarder. Så hvis du tar 72% av $8 milliarder, får du $6 milliarder. Det er da verdien av eiendelen deres, og så er de priset da til 1,3. Så... Men igjen, det er selskapet jeg sitter med en stund, og den kommer ikke til å ta av før policy-license-markedet begynner å stige igjen. Men når det begynner å stige, så tror jeg at selskapet blir tatt av børs. Ledelsen eier 30%. Det kan jo bare selge en 20% eierandel av datterselskapet i Kina, og så betale ut 100% utbytte, ikke sant? Nei, det er jo klart når Kina går for både å få opp veksten og inflasjonen også, få opp inflasjonen for å unngå å havne i deflasjon, så er det et gunstig tidspunkt å kjøpe aksjer på, da, spesielt når det er billig. Da. Men hvorfor valgte du å kjøpe JD.com og ikke Alibaba? Hva, kan du snakke litt om det? Ja, faktisk så hadde jeg begge to. Så det er Alibaba jeg hadde lengst, men så... Det jeg liker med JD.com, da, den er mer fokusert på innlandskonsum, ikke så mye på teknologi, og innlandskonsum er jo noe som myndighetene i Kina nå virkelig satser på for å få i gang. Det er ekstremt opptatt av det, og det er jo også mindre utsatt for type tollbarrierer på eksport, som hvis det blir Trump nå som vinner. Så derfor så valgte jeg JD.com. Det er denne, ja. Jeg har jo fått med meg at hun Kristalina Georgieva, IMF-sjefen, hun mener jo at Kina bør innføre folketrygd. Det er jo, ja. Det ligger jo statistikk, da, og man kan jo ikke stole alt på den statistikken, fordi Kina har jo hatt en sparerat på 44,3% de to siste årene. Da. Det virker veldig rart det skal være akkurat det tallet, men det er jo enorme sparerater. Ja. Om du ser på livsforsikringsselskapet, nå har jo ikke en markedsverdi på mer enn litt over 1 milliard Hongkong-dollar, både Ping An og China Life, så Har du studert noe om dette markedet? Det er jo veldig billig P-tal, P7 og P8. Og ja. Det er jo veldig billig. Har du sett noe på dynamikken rundt dette markedet? Hvor mye det vokser? Og, ja. Kan du si noe om disse aksjene? Hvorfor du har valgt dem? Ja, altså, pensjonsmarkedet i Kina er jo kjempespennende. Men snittkineseren har blitt 50 år gammel. Det er jo ikke pensjonsordninger. Før så investerte de alt i eiendom. Det tør de ikke gjøre, så nå sitter de med pengene i banken. Og ikke får du lov å kjøpe aksjer i utlandet, så sitter da disse... Men du kan gjøre det via selskaper som Ping An, ikke sant? Som pensjons- og livsforsikringsselskaper. Altså, det selskapet Ping An, de har ca. 260 millioner kunder, og de skal ha en ambisjon å komme opp til 400 millioner kunder i løpet av de neste 5 årene. Selskapet... Hver kunde har i snitt rundt 2,5 kontrakt, og det skal opp til 5 kontrakter. De har vært gjennom de har aldri tatt penger på 25 år. Hatt en return on equity, altså avkastning på egenkapitalen, på type 12-13 opp til 17-18% hvert eneste år. De siste årene, på grunn av covid, så har den falt i 10%. Da har kursen stupt, og i januar så var prisbok på 0,5, og PE var rundt 5 gangen. Og da hadde de greid å kutte, i tillegg så hadde de kuttet mye kostnader. De hadde 1,4 millioner forsikringsagenter, kuttet det ned til 350 000, og satset heller på at alt gjøres på nett. Og tenkte hvilken sånn big data og kunstig intelligens, hva du kan gjøre med liksom 260 millioner kunder. Altså, de har ikke investert i eiendom, ikke sant? Eller? De har jo investert litt i eiendom også, ja. men ikke så mye. Og det er jo klart det de ser nå, det er en voldsom vekst. De får jo mye kunder hele tiden. Men er de tvunget til å kjøpe kinesiske statsobligasjoner da? Det må være derfor at statsobligasjonsrenten er så lav, at de må være tvunget til det, tenker jeg. Ja, litt av det, men ikke noe sånn voldsomt. Og du kan til, nå har det vært veldig dårlige tider. De har, sånn som i forrige kvartal, 16% avkastning på egenkapitalen.
Altså, PL liksom 5, og det var jo før børsene begynte å stige nå, og når man begynte å komme alle disse tiltakene. Så nå er jo, den kursen har steget mye nå. Nå har det blitt prisbok 0,9 og PE på 6,7, men earnings-estimatene skal jo mye opp på grunn av det du sier. Er det noen utenlandske selskaper som minoritetsaksjonærer inne i Ping? Ja. Mange store aksjonærer, og de skårer veldig bra på ESG og sånn. Jeg tenker, altså, skal du først investere i et marked som Kina, da kan du risiko å investere i selskaper som skårer bra på ESG, siden de er billige uansett. Så det selskapet synes jeg er kjempespennende. Det er en blanding av Gjensidige og Storebrand, bare ekstremt mye billigere og med mye større vekstmuligheter. Men har dere kjøpt noen aksjer utenfor Kina som også kan tjene på denne oppgangen nå i landet? Ja, altså jeg har jo type Norsk Hydro for eksempel, som vil tjene på det. Og du ser jo noen av de tingene som Kina har gjennomført i siste, det er at de har gitt insentiver på å bytte bil og bytte hvitevarer. Så du får 30 000 hvis du bytter inn bilen din og kjøper deg en elektrisk bil. Og du får rundt 3000 kroner hvis du bytter inn kjøleskapet ditt til et nytt. Eller airconditionanlegget eller vaskemaskinen. Og bare de siste ukene så har det medført rundt 10% økning i bilsalget. Og mellom 10 og 20% økning på disse andre varene. Og det Goldman Sachs mener at bare det igjen vil øke aluminiumsetspørselen i Kina med sånn rundt 2% og kobberetspørselen med rundt 4%. Så det er ting som skjer der nå, så som er veldig spennende. Apropos bilmerket, jeg ser at også dere har tatt opp en liten posisjon i Renault. Ja. Hvorfor akkurat Renault? Har dere noen andre bilprodusenter i porteføljen? Ja, vi har... Nei, ikke jeg, men Ole André har jo BYD, den kinesiske. Ikke sant? Bilsektoren er jo den mest hatete sektoren i hele Europa. Alle mener at den skal gå konkurs. Det er jo bare sånn det er. Men det kan jo ikke skje. Altså, hele sektoren går ikke konkurs. Det blir ikke bare kinesiske biler i Europa. Og hvorfor jeg valgte Renault nå? Jeg hadde en møte med ledelsen der og begynte å se på det. Og det er et fransk selskap. Og jeg lurte på hvordan greide de å kutte kostnader. Altså, de har gått ned fra 180 000 ansatte til 100 000. Det er et fransk selskap. De pleier ikke å gå frivillig akkurat, de ansatte, men de holdt på å gå konkurs rundt 2020. De fikk kutte kostnader voldsomt, og nå fremstår de som en av de beste selskapene med lavest kostnader, mye bedre enn de tyske i Volkswagen, blant annet. Og jeg tror jo at det må komme tiltak nå for europeisk bilindustri, blant annet. Dermed at de har en ekstra skatt på CO2 hvis de ikke selger nok elbiler. Den kommer til å bli utsatt, tror jeg. Og da er det liksom, på grunn av det tyske, da vil Renault tjene på det. Og Renault, 7 av 9 bilselskaper i Europa har kommet med profit warnings. De var en av de to som ikke tenkte å gjøre det. Men de har jo atomkraft i Frankrike, så det gir jo stabilitet i elektrisitetsprisen. Det må jo være en fordel når du skal selge elbilen inn til folket. Ja, det kan det være, og i tillegg så har de ikke gått i fella med å lage sine egne batterifabrikker og sånt, sånn som noen av de andre har gjort. De shopper heller rundt, finner ut hvor er det billigst. Det er jo galskap å drive og investere i egen batterifabrikk. Det har vel Ole André også snakket litt om her, ja. I Europa. Sånn. Selv Tesla har jo backup, de har Panasonic og LG. Riktig. De bruker ikke kinesisk engang, så der er jo nok av leverandører utenfor Kina også. Ja, det gjør det. Vi ser også at dere har tatt inn Millicom. Den er vel ny fra... Ja, vi hadde Millicom før sommeren, og så kom jo, der har du en stor aktivistinvestor som har kjøpt seg opp, og har nå en eierandel på rundt 30%, som virkelig har vært med å snu selskapet rundt. Det var et selskap med alt for mye gjeld før. Så nå har de ikke så mye gjeld, og det prises ekstremt lavt, så det synes jeg er kjempespennende. Til å være i telekomindustrien. Da. Det er i emerging markets, ikke sant? Hvor mange land er de i nå? Ja, hvor mange land? Det er vel en 4-5 land borte i Mellom-Amerika, og det er der de er. Da. Mellom-Amerika, ja. Nå? Ja. Har de solgt Asia-biten? De prøvde å gjøre en emisjon da, på $56, som de ikke fikk til da, i 2019, så det er jo... Jeg ser de priser liksom på P11 for i år, og P9 på neste år, da, og det er jo... Det er jo et tidligere sånn Kinnevik-Stenbæk-selskap, dette her. Det stemmer det, så det er... Men det har endret seg veldig, så nå er det mye mindre gjeld, som sagt. Ja. Og lave multipler, og det er jo ganske unikt innenfor telekomindustrien. $5 milliarder i market cap, så det er jo ikke noe lite selskap da. Nei da, ikke det.
Det har jo ikke bare vært oppgang i Kina, det har jo vært ganske store bevegelser i oljeprisen. Og her har dere jo, innenfor i hvert fall energisektoren, Shell har dere på topp der. Har dere også andre? Du, jeg hadde Shell, men den solgte jeg meg helt ut av i går. Og det gikk på at det ser ut som Israel ikke kommer til å bombe oljeanleggene til Iran, og da vil jeg ikke sitte med den lenger. Så jeg valgte å beholde på stortank, fordi det blir sanksjoner mot, eller strengere sanksjoner mot iransk olje. Og en del av, og iransk olje blir jo fraktet på et sånn skyggeflåte. Så når det blir strengere sanksjoner der, så vil ikke Iran få lov å selge så mye olje, og da vil den oljen heller komme fra andre steder i verden, og da må man bruke den hvite flåten som da Frontline og sånn har, ikke den skyggeflåten. Men hvilke stortankaksjer er det da? Ja, Frontline og DHT, som er double hull tankers. Vi så jo i går at DNB kom ut med salgsanbefaling på tørrbulkaksjene. Det er jo veldig vanskelig å drive og leve av shippinganalytiker og spå på etterspørselssiden. Ja. Spesielt når du kjemper mot den kinesiske regjeringen, som har bestemt seg for å reflatere økonomien. Da. Så, og du har Starbulk og eier den. Det er jo det motsatte av det DNB sier. Kan du begrunne litt av hvorfor du eier Starbulk? Ja, altså, det går opp litt på tesen om hvorfor jeg gikk inn i Kina tidligere. Det var jo ikke noe, det så jo veldig mørkt ut når vi gikk inn i Kina, men det kjøttet som det var veldig billig. Og det samme har vi gjort i tørrbulk. Det ser jo ikke noe, du kan ikke se nå at det er noen sterke signaler om at det skal bedre seg så mye på etterspørselssiden. Men det er veldig, veldig lav flåtevekst, og aksjen er fryktelig billig. Og den kombinasjonen der, da skal du bare eie aksjen. Så innenfor tørrbulk så er det et fullstendig kaos på etterspørselssiden. Det er veldig, veldig, veldig vanskelig å spå. Så det eneste jeg har lært meg er at hvis det er lav tilbudsvekst, og aksjen er billig, da skal du bare eie. Så plutselig så er det noe som slår til, som gjør at det går bra. Så å prøve å spå på etterspørselssiden, det er, nei. Det er veldig, veldig vanskelig. Hva tenker du blir viktig å følge med på fremover da? Det er jo både rentebevegelser her fra sentralbanken og presidentvalg i USA. Ja, på kort sikt så er presidentvalg i USA som blir mest viktig. Jeg tror det blir mye svingninger fremover der. Så vi ser. Det er klart, nå ser det ut som Trump leder i hvert fall på betting-siden, og da blir det økte tollsatser. Det er jo for så vidt greit for USA-børsen, men ikke så veldig bra for resten av verden. Men så har det vist seg historisk at sånn som på toll og sånn, man pleier å komme seg rundt på en eller annen måte til slutt, uansett. Og ta for eksempel polysilisium, da, som de ikke får lov å selge inn i USA. Prisen i Kina er $4, men det er 21 i USA. Altså, det er liksom så ekstrem forskjell. Om du tar det inn som solpaneler. Ikke sant? Et eller annet. Altså, hvis du skal ha en politikk for sol, da, så du kan ikke sitte med 0,5% av produksjonskapasiteten i verden og si at du skal satse på dette her. Det går ikke an. Det går ikke. Så det har jo de skjønt. Da. Ja. Tror du, Sverre, vi må sette en strek der. Tusen takk for at du kom til oss, Martin Mjølsæter. Så er vi straks tilbake etter en kort pause. Handelsdagen er altså i gang på Oslo Børs, og vi ser at hovedindeksen faller med 0,80% nå rundt 20 minutter etter børsåpning. Vi ser også at Movi klatrer noe på slaktetallene tidligere i dag. Men før vi runder av dagens sending, vil vi også bare minne om dagens utgave av Finansavisen, der du blant annet kan lese mer om exit-skatten som skaper overskrifter, og finansministeren kan se ut til å ha påvirket flere enn det han i utgangspunktet ønsket. Du kan nemlig lese om en familiefar som skulle flytte til konas hjemland, men som ble stoppet av norsk skatt. Du kan også lese om DNB Market, som har salg på nesten alt av norske børsnoterte tørrlastaksjer, akkurat som nevnt av aksjekommentator Karl Johan Molnes. Mer om dette og mye mer kan du lese om på fa.no, der du også vil få siste nytt fortløpende gjennom hele dagen. Husk å få med dere økonominyhetene i ettermiddag 14.30, så får dere ha en riktig god dag videre. Takk for nå.